andre herrer, vi ber vennligst om deres oppmerksomhet for å gjennomgå sikkerhetsrutinene ombord I dette flyet. Det 8 nødutganger I dette flyet. 2 foran, 2 bak og 4 over vingene. Med stoleradene 16 og 17. En list I gulvet vil lyse og vise vei til alle nødutganger. Skulle det bli oksygenmangel I kabinen, vil en oksygenmaske falle ned fra taket over ditt hode. Ta tak I masken og dra den til deg. Da vil oksygentilførselen starte. Plasser så masken over din nese og munn. Voksne som reiser med barn må først ta på sin maske før de hjelper barna. Skulle det bli behov for en livvest, vil du finne den I en lomme under ditt sete eller I panelet over ditt hode. Kabinpersonalet vil peke ut hvor livvestene på dette flyet. Vennligst se nøye etter hvor din livvest å finne. Ditt setebelte festes ved å skyve metallskiven inn I metallspennen. Setebeltet åpnes igjen ved å løfte opp metallklaffen over spennen. Mer sikkerhetsinformasjon finner du på et safety card som befinner seg I en lomme på stolryggen foran deg. Vi vil takke for din oppmerksomhet og ønsker deg en behagelig tur. For din sikkerhet oppbevarer Ryanair et utvalg sikkerhetsutstyr ombord I dette flyet. Dette utstyr må ikke fjernes eller bevisst ødelegges av personer uten spesiell tillatelse. Overtredelse av dette blir politianmeldt. Jeg tror bare jobber 4 timer I går.
nå, så da måtte ikke jeg så godt gjøre. Vel, det etter samme plusstid når du skal jobbe en halvtime, mindre enn det du egentlig... Det går fort, altså.